glemmer ikke den første jula jeg var her. Bodde da oppe i denne rødboligen. Og vann hadde vi jo ikke, det var jo steinfrossent. Så vi hadde hull i elva. Så kjørte vi 50 liters vann med vann opp. Og vi kunne jo liksom ikke begynne å dusje med det vannet, det var jo til mat. Så var det en sånn bryggepanne av de der gamle du putter ved eller kål i her, og så sånn bryggepanne i hver kjeller. Så gammel da, så fant jeg ut at nei, faen også, vi må jo få dritten av oss til jul. Så jeg fyrte opp i den der, og så hentet jeg sne. Og jeg vet ikke hvor mange bøtter sne det måtte til for å få bryggepanna full med vann, men det var ganske mye. Og løpte opp på det i kjelleren. Og så vet du det at sneen ikke helt rein sånn rundt huset. Sånn. Jeg måtte jo skumme av litt av og til. Men vi fikk nå alt for julebadet. Så det første julebadet her i Kautokeino, det var å stå med en bøtte vann over huet og hente vann fra bryggepanna som vi hadde smeltet snø i. Og da sier jeg til de der andre, nå må dere gå ned og vaske dere til jul. Vi var jo ikke mange, vi var vel 5 stykker kanskje med menn. Så det var første julebadet mitt i Kautokeino. Hva var det? Det var julen 55. Vi hadde jo ingen kontakt med folk, vet du. Vi var jo helt for oss selv. Jeg husker vi satt og hørte, så var det noen jenter som kom nedover veien som joika. Og vi fant ut at de der må jo vi snakke med, vi også. Så vi ropte nå på de. Du vet, den veien i rødboligen gjør jo omtrent ned mot veien. Og det var jo ikke sånn stor vei den gangen. Så nei, de ville ikke komme inn. Men vi fikk nå snakke med noen. Det var jo stort bare det. Ja. Siden så ble jeg jo litt kjent med hvem det var. Ja. Det skal jeg nå ikke nevne. Det var første jula. Vi hadde ikke så mye å rutte med akkurat. Posten var vel ikke kommet, tror jeg. Nei. Snømobilen var ikke kommet opp til jul. Men vi samlet oss nå, og hun lagde nå en julemiddag til oss. Vi hadde jo ikke mye. Vi hadde jo poteter, det hadde vi jo ikke. Jeg husker det godt. Det gikk på ris. For alt frøys for oss. Og sjåføren, vi hadde hull i isen nede der som broa er. Der hentet vi vann med visel. Og den viselen den var jo ikke så veldig startvillig når det var 30-40 kuldegrader heller. For det var ikke motorvarme for i det. Men vi fant nå ut at det var vel også han Hauge som satt oss på det. Dere må ta en stor lyspære og sette i motorrommet. Så blir det litt varmere til motoren. Så han startet når vi fikk noe startvann. Hadde vi bil? Nei, vi brukte ikke bil. Vi brukte bare visel. For opp til stasjonen kunne vi ikke kjøre med bil. Vi kjørte jo med viselen opp. Som ofte så gikk vi opp. Så det var den første julaften i Kautokeino i 1955. Det var jo litt av en opplevelse det også. Vi måtte jo ta det som en opplevelse. Jeg tror jeg hadde sendt noen julekort derifra. Men det var nok ikke så mye. Ja. Men så
ble nå jula ferdig, og så begynte vi jo på historiene mellom jul og nyttår. Det var jo ikke morsomt. Da var det ikke morsomt. Da hadde vi en som skjøt seg jo. Og det husker vi hadde menig soldat, han var fra Mysen. Og jeg begynte å bli redd for han, for han satt bare på en stol og snakket ikke og ingenting. Jeg tenkte, herregud, hva skal vi gjøre med han her? Vi må jo, at han ikke tørner for oss. Det var en kjekk gutt, men han tålte ikke mørketiden og det ensomme livet som vi hadde. For det var ensomt selvfølgelig. Vi var jo bare 5 mennesker som gikk opp på hverandre. Så, men det var en litt opplevelse det også. Og så var det himmelens kaldt. Så vi hadde sånn svær høy ovn oppe i antasjen. Og den fyrte vi med koll, så han var liksom rødglødende. For det var jo ikke noe større elektrisk strøm. Det var jo Shabra-Shoka som gikk med den minste generatoren. Og den kunne ikke levere så mye strøm til bygda. Og Haugen han blinket med lyset, da var det for stor belastning. Da måtte vi skru av. Og så ble han veldig sur hvis ikke vi skrudde av. Da blinket han, da var lyset lengre vekk når han blinket. For da belastet vi jo for mye. Utstyret vi hadde på stasjonen, det kjørte vi på 2 lister aggregater. Langsomtgående listeraggregater fra krigens dag. Det var jo ikke så lett da kjørte vi jo ikke døgnet rundt, men vi startet opp om morgenen og kjørte ned om kvelden. Så det var ikke så lett å få start på de her listeraggregatene. Vi måtte jo sveive de i gang. Så var Ingebrigtsen borte og hentet kloroform og putta litt inn på toppen på de, så startet de litt lettere. Men listeraggregatene, de var jo noen trofaste venner. Når de først hadde fått start på de, så gikk de jo. Men det var en kald vinter, 56. Ja, det var jo 57 også, men 56 det var en veldig kald vinter. Og jeg kom jo til Gautgård nå med snowmobilen fra Bosekopp til Gargia, til Solovång, til Bingis. Det var litt av en tur. Vi drakk nå litt kaffe på turen også da. Vi drakk med kaffe på Solovång og det var disse Wirkola-guttene som kjørte. De kjørte snowmobil, og så jaktet de litt også av og til. De hadde bestandig hagla med seg ved siden av seg. Så stoppet de snowmobilene og skjøt ryper, og så kjørte vi videre. Ja. Og det var jo ikke så veldig varmt inni den der snowmobilen heller. Men jeg husker det var første gang jeg så en som gikk med bellinger. Og han Wirkola, han satt med bellinger når han kjørte. For du vet, det var kaldt fremme der som han satt og kjørte, vet du. Han hadde utstyrt seg med bellinger. Jeg synes det var så rart. Jeg hadde jo aldri sett noe sånt i mitt liv. Ja, sånn var det.